Ja, det er lørdag, 5. oktober 2019. Fantastisk vær, ser vi utover Vaksvikfjellet. Klokka er kvart over 10, og jeg har tenkt meg en tur opp på Høgsfjorda, som er der oppe. Tror jeg da, jeg har ikke vært der på 100 år. Det er nå overgangen mellom høst og vinter, så vi ser det er flott med snø i fjellet. Det er noen fantastiske farger. Så jeg regner med at det er 2-3 timer opp, og ja, 2 timer ned igjen, så regner med at det eventyr er over. Vi får i hvert fall bare se, men det er helt, helt fantastisk. Da har jeg kommet opp til foten av Høgsfjorda, liksom ryggen, og så skal jeg gå utover opp dit, så frem til ikke det er for glatt. Ser vi Nord-Ørskogfjellet, og ser vi jo faktisk alt helt ut til Ålesund og Storfjorden, og ja, dette må jo være disse Hjørnefjordfjellene, og innover hele. Og noen flotte topper her også. Det er så spektakulært at det jeg nesten ikke kan tro det. Det har gått akkurat en time og krysset en elv med et høyt vannføre, men det gikk noe bra. Så nå har jeg tenkt å sette meg ned her og ta litt mat og kaffe før jeg begynner å rusle meg utover og så se hvor langt det er til jeg kommer på toppen, så får vi se. Ja, da har jeg begynt på selve klyvingen. Så jeg har kommet opp på åsen. Og da er det vel å forsøke å trakkes utover. Det eneste er hvis det er glatt, det er ikke så. Se opp på Svartlegsvatnet på Skodje. Den er ganske, ganske brei. Ganske brei aksel da, så det skulle vel egentlig gå da, vil jeg tro, men det er noe sånn som det ser ut her, lyng og mose, synes jeg så noen kommer lenger ned i løypa også, kanskje den skulle gå først, vi får se. Neida, men det er ikke mulig å be om noe finere enn dette her, helt sikkert. Da har jeg kommet med helt opp på toppen til Høgsfjorda. Og dette her var en bra tur. Nå er jeg sliten. Og jeg kjenner det i venstre kne også. Men for en fantastisk tur. Dette her er jo så priceless. Det er ikke til å tro. Her ser vi faktisk alt. Helt til Molde, der ute. Molde. Og langt der ute ser vi Sukkertoppen i Ålesund. Det er helt utrolig, altså. Ålesund der. Og Molde der. Ja, jeg har brukt akkurat 2 timer, hatt en pause på et kvart 20 minutter hvor jeg spiste litt, men ikke noe mer. Ikke noe særlig farlig terreng, litt å klyve langs aksla som sagt, men en veldig, veldig flott tur, som selvfølgelig anbefales for dem som har lyst til å gjøre noe annet enn å bare sitte hjemme og glo. Her er det, så da vi var små så kalte vi for troll hadde spist av fjellet. Tatt en stor bit av fjellet. Ja. Ja da, så dette her, det var alldeles strålende. Si meg veldig fornøyd og bruker sikkert en halvannen time ned igjen. Og hvem vet, kanskje står det en flaske kald chablis i kjøleskapet. Han har fortjent det. På gjensyn.